Det kan du gjøre nå. Du kan, for at jeg trenger litt sånn Grand Prix-oversikt I livet mitt. Ja, faktisk, det ja det da har du kommet rett til mannen. Ja. Mm-hmm. Kuk. Sier det du også, Jostein. Kuk. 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 Banner, det bare med banner. Nei, jeg bare ivrig på... Det bare med som sånn fast konferansier. Og her kommer Ragna I en deilig liten organsakjole, inspirert av Slovenia 1997. Har du noen som har fyr? Ja, har du fyr? Ja, min også har dødt. Hvorfor spør du om det? Åja, nei, vi har koset oss. Vi har fått varme opp. Nå skjer det store ting bak kulissene. Vi får øl. Kan jeg gifte meg med deg I morgen? Ja, ja. Ja. Skål da, jenter. Det står for sånn... Skål for kuken. Nå må vi zoome inn på henne. Åh, faen! Oh. Du, det et jævlig vanskelig spørsmål, altså. Hey, twerk's hard at du får klemmes. Twerk's hard at du får klemmes, ja. Jeg tror det, altså. Ja, si den nå. Twerk's hard at du får klemmes. Si det med god diksjon. Twerk's hard at du får klemmes! Sitt gjerne og glaner på en deilig afghane, synes jeg fint. Ja, det også fint. Si det med god diksjon, ja. Jeg vet ikke om jeg... Sitt gjerne og glaner på en deilig afghaner. En gang til, med rytme. Nei, det orker jeg ikke. Jo! Sitt gjerne og glaner på en deilig afghaner! Ja, ja, ja. Nå holdt jeg på å si en av våre vinner. Det vinner jeg like godt av oss som jeg tenker på Carpe Diem når jeg sier. Det avlyser aldri på grunn av mensen. Kuk allsang over grensen. Ja, den vi veldig fornøyd med. Den er egentlig enda mer fornøyd med den. Må vi si det også? Og med... ja. Avlyser aldri på grunn av mensen. Ja. Kuk allsang over grensen. Jeg vet ikke, jeg liker veldig godt. Krøller 50 lapp, jo. Ja. Skål da! Faen, det hyggelig. Hva det vi holder på med nå? Jeg fikk pult. Jeg fikk pult. Men hun blir forlovet. Ja, vi er forlovet I dag. Men nesten hele bandet fikk pult, og det ikke hver dag. Nei, det ikke hver dag. Nei. Nei. Nei, helt lett. Det sånn her, jeg så sliten. Ja, så spørsmål å finne på ord og sånn, kan jeg ikke? Du Ja, fritters! Fritters! Popper ikke fritters, for å si det sånn. For det rimer på slippers, og så måtte han også rimte på slippers I låt, så popper ikke fritters, for det regner med at alle bare går god for at det nordnorsk sleng for etter en lotto. Ja, jeg kommer helt opp mot det. Ja, helt opp det selv. Ja, det rimer egentlig ikke særlig bra. Det beste rapperimer, de rimer jo ikke på ordentlig, altså. Ok, ferdig med det. Kom inn og damene. Nå må dere lære her. Når sånt er ferdig, så sier vi tusen takk. Tusen takk. Tusen takk, ja. Tusen takk. Det gjør vi. Og nå kan vi gjøre hva vi vil.